Og nå er vi utenfor bygningen her hvor sluttfasen på disse intense forhandlingene har vært. Altså forhandlingene om Norges plass i den internasjonale situasjonen, dagens internasjonale situasjon. Vi venter nå at vår utenriksminister Edgar Land nå skal komme hvert øyeblikk, og vi skal prøve å få noen ord fra. Her kommer han, og vi spør utenriksminister Land, hva er resultatene?